Jeg sa jo at de needet admin. De har fjernet alle våpene fra armory. No warning per gun. Warning. Oi. Oi. Ok. Fy faen, det er så jævlig bra. Ah, ok, use armory. Hvorfor kjøtte meg? Jeg har use again. Ok, neste. Neste runde så gjør vi det ordentlig. For det sitter her. Med en gang livet så gjør vi det uordentlig. Blir du? 240 minutter. Det du? 240 minutter. Ja. Jeg fikk 10 000 minutter når jeg freaker lett.